funktioniert. Ja, nå kommet hjem fra startkurset. Og måtte legge meg litt på sofaen. Jeg har litt feber og er veldig, veldig tett. Som dere sikkert hører. Men jeg kommer på startkurs i dag i hvert fall. Jeg kommer til å prate litt mer om det senere i vloggen. For nå skal jeg prøve å sove litt, tenkte jeg. Men jeg er tett overalt, men jeg fikk kjøpt meg hostesaft, for jeg har begynt å hoste en del. Og det er sånn vond hoste, sånn som gjør dritvondt, fordi det er så veldig tørt. Så jeg fikk kjøpt meg hostesaft på sykehuset. Så jeg har begynt å ta den. Kan hende jeg må kjøpe meg nesespray, merker jeg, men vi får se. Men jeg skal i hvert fall prøve å sove litt, og så forteller jeg dere om startkurs og sånn senere, for det er litt å fortelle i dag, det er det. Hallo! God morgen, jeg har egentlig ikke sagt god morgen i dag. Jeg har vært en tur på jobben, og nå er vi på kjøretur med Kine og Moi. Ikke akkurat nå selvfølgelig, jeg stod stille nå, ellers hadde jeg ikke vlogget. Bare sånn at alt er på det rene her. Men nå er vi i hvert fall, vi har parkert og skal være her en liten stund. Og så skal vi kjøre litt igjen. Så i dag så tilbringer jeg formiddagen med Kine og Moi, så det er koselig. Pia ligger hjemme og er syk sikkert. Vi har 1000 abonnenter! Oh my god! Det er helt vilt å se at det 1000-tallet står der. 1-0-0-0! Tusen, tusen takk til alle sammen som abonnerer på oss. Dette er så utrolig gøy! Vi har vært hos mamma og spist hjemmelagd pizza og feiret at vi har fått 1000 abonnenter i dag. Yeah! Så, men nå skal vi hjem så jeg kan legge meg. Du er tett. Hvorfor kjør da? Tett både her og der. Ja. Så... Men, yes. Så mamma skal få lov til å se på jakten på kjærligheten. Og så skal Guru og jeg kjøre hjem. Jeg heier på hun der, hun som hadde hatt, var så forelsket i barndom, eller på skolen, vet du. Åja, ja, jeg heier på hun, ja. Ja, du heier på hun. Sånn liker jeg. Ja. Da, ja, for at jeg kjenner jo hun ene av andre som er på den gruppa, en av de to ninalene, jeg bør ikke si hvem. Nei. Men hun heier jo jeg på da, selvfølgelig. Men hun er jo ikke på samme gruppe som hun, nei, som Gura heier på. Nei, vi er på to forskjellige bønder. De er to forskjellige bønder, stemmer. Ja, men så det var bra da. Det var bra, da kan de to vinne. Ja. Vinne. Ja, vinne bonden og halve kongeriket. Ja. Eller bonden og hele gården. Bonden og halve kua. Ja. For han hadde veldig mange igjen plutselig. Ja, men jeg tror det er noe med de der Skype... Og ja, de ikke har kommet til enda. Som ikke har kommet til enda, skjønner du. I dag her skal vi kaste frisbee. Her er en frisbee. Ja. Skal du passe? Og ja, de skal treffe oppi. Oppi der! Yes. Men nå du er armen min, så vi ja, sier... Da sier vi ha det bra, god mandagskveld! Jeg tenkte jeg skulle snakke litt om startkurs i dag. Selv om jeg våkna med feber og tetthet, for å kalle det, så fant jeg til at jeg ville gjerne dra på startkurs i dag, fordi at det hadde med fysisk aktivitet og trening å gjøre, og det skulle være fysioterapeuter der og sånn. Og jeg trengte å prate med dem angående brokket mitt, sånn at jeg kan få litt tips til hvordan jeg kan, hva jeg kan trene med da, som ikke vil gå ut over brokket mitt veldig mye, i den forstand at, at ikke jeg får veldig vondt da, når jeg trener det. Jeg er veldig rød rundt nesa fordi at jeg har snitt meg så mye, men det får bare gå. Så jeg dro på, jeg tok en smertestillende og dro på kurset. Og første timen så skulle vi ha felles trening i sal, og så skulle vi ha undervisning med fysioterapeutene. Og på grunn av at jeg er veldig tett, så var jeg ikke helt sikker på hvor mye av treningen jeg fikk vært med på, fordi at på en måte trene en time orket jeg ikke med tanke på tetthet og feberen. Så jeg snakket med brukerrepresentanten vår før vi begynte å trene, og så bare sa jeg fra at jeg er ikke helt form i dag, liksom. Så
jeg vet ikke hvor mye av treningen jeg orker å være med på. Og hun var liksom sånn, nei, det går helt greit, og ikke noe problem, og du forlater rommet, eller forlater salen, så er det bare å liksom gi meg et lite hint, eller nikke, eller tegn, eller et eller annet, og så bare går du og tar deg noe å drikke, eller går ut og tar deg luft, eller hva du nå enn trenger. Så jeg var med på oppvarminga. Da gikk vi rundt i en sirkel, og så ble det liksom forskjellige, liksom, vi skulle gå på tærne, og så skulle vi gå på hæren, og så skulle vi gå med høye kneløft, sparke i rumpa, litt sånn tradisjonell oppvarming, som jeg husker fra for eksempel, sånn som fra aerobics og sånne ting. Så jeg var med på det, men jeg ble så andpusten, fordi jeg får ikke pustet med nesa. Så jeg ble så andpusten, så jeg måtte på en måte bare gi meg etter at vi hadde tatt oppvarminga. Så jeg sto på en måte langs kanten og pustet av pesa noe voldsomt. Fordi jeg var så tett, så jeg hadde litt sånn på følelsen at jeg ikke fikk puste, og det synes jeg var veldig ekkelt. Men så sto jeg da og så på at de andre trena. Jeg hadde et angstanfall i dag på startkurset. Fordi det begynte med pustingen, for jeg syntes det var så ekkelt at jeg følte at ikke jeg fikk puste. Men å stå på en måte langs kanten der og ikke få vært med på treninga, så igjen så hadde jeg på følelsen at alle liksom drev og tenkte at åh, nå slakker hun av, liksom, hun har bare stelt seg der og gidder ikke å være med. Noe som gjorde at jeg fikk et ordentlig angstanfall. Noe som var veldig, veldig ekkelt, fordi at ikke jeg hadde noen jeg hadde ikke noen kjente rundt meg da, for å kalle det og det synes jeg var veldig ekkelt. Og så synes jeg det var flaut. Ikke det at nødvendigvis det er noe å være flau over, men jeg synes det var veldig flaut, fordi at brystet strammet seg, og jeg gjorde at jeg hyperventilerte, så jeg gikk tilbake til møterommet som bare var rett ned i gangen. Fordi at jeg klarte i hvert fall ikke å være rundt folk mer. Og så, så jeg gikk og stelte meg der inne, og sto der og pustet pesa ganske lenge. Altså, jeg vet ikke hvor lenge jeg sto der, men jeg hadde på følelsen at det varte så lenge, for jeg fikk... Jeg følte så veldig at ikke jeg fikk puste. Så jeg sto med panna lent inntil veggen, og så holdt jeg på en måte hendene på veggen bare for å prøve å konsentrere meg og prøve å puste roligere. Og jeg ble veldig svimmel, og med tanke på at jeg hadde feber, så ble jeg liksom... Alt var bare på en måte gærent på en gang for å klage ordentlig. Etter en liten stund så kom kurslederen min inn, og så ble han litt overrasket, tror jeg, over å finne meg i den posisjonen. Så spurte han om det gikk bra, men jeg ville på en måte egentlig bare ha han ut av rommet, for jeg på en måte ville ikke at noen skulle se meg på den måten i det hele tatt. Så jeg bare, ja, det går bra. Og fortsatte å puste og pese, så jeg tror han så veldig lett gjennom det, for å si det sånn. Og så gikk det kanskje et halvt minutt, og så kommer da brukerrepresentanten inn i rommet. Det er en dame, kursleteren er en mann, så jeg tror han hadde vært og hentet henne, fordi at han kanskje trodde det at jeg trengte en dame, og at jeg var ukomfortabel med at han var en mann, eller hva det nå måtte være. Men hun kommer inn i rommet og spør om jeg har det bra. Og så får jeg på en måte fortalt at ok, jeg har et angstanfall, og da var hun veldig liksom sånn, vil du være alene, vil du ha meg her? For meg så kan det hjelpe å få noe å fokusere på. Det var en av grunnene til at jeg sto inntil veggen, for jeg fant et sånn svart merke på veggen som jeg sto og nystirret på, som jeg brukte som et fokuspoint. Men så jeg på en måte valgte å ikke sende henne bort. Så jeg spurte liksom om jeg kunne få lov til å fokusere på henne i stedet, for det kan hjelpe meg hvis jeg kan sitte og se på noen. Og da satte hun seg ned
Det her er første gangen jeg setter meg ned også. Men da var jeg så svimmel at jeg bare måtte, for jeg pusta fortsatt ikke jevnt. Så jeg satte meg ned, og så satte hun seg ned på stolen ved siden av meg. Og så begynte hun å bare prate. Og hun pratet egentlig om alt og ingenting, mens jeg bare satt og fokuserte på hun. Og jeg skalv, og jeg gråt, og jeg var egentlig totalt utslitt. Og jeg har merket det på meg hele dag, egentlig, at, at det var, at noe har på en måte skjedd i dag, da, for å kalle det det. Men det hjalp å få hjelp, for å si det på en veldig dum måte. Og jeg er veldig glad for at hun var der. Det var veldig, veldig ekkelt å oppleve sånt når ikke jeg på en måte har noen rundt meg. Sånn som hadde Guro vært der, så hadde det på en måte, tror jeg, det kunne gått ganske mye bedre, litt kjappere, fordi at Guro har jo på en måte den veldig calming-effekten på meg uansett. Så, og det her er på en måte første gangen som jeg har opplevd noe så ille, og opplevd altså at det er ute blant folk, da, for å kalle det det. Det var skummelt, og det var bare veldig, veldig vanskelig. Men det er ikke noe jeg har kontroll over. Så for meg så blir det på en måte bare at når det først skjer, så må jeg bare komme meg gjennom det. Jeg må finne en måte å roe meg selv ned på. Det var litt vanskelig i dag fordi at jeg var i det som jeg ikke vil kalle utrygge omgivelser, men på en måte, det er jo ikke akkurat som det var her hjemme eller hjemme hos noen jeg er komfortabel med eller noe sånt nå. Så det var dagens hendelse. Etter fellestreninga så hadde vi 2 timer med undervisning. Og jeg ble for det også, for jeg tenkte det at når første angstanfallet ga seg, så tenkte jeg at jeg like så godt bli her. Så, men det har tatt meg litt lang tid for å klare å begynne å fortelle dere om det, fordi at ja, for det første så har jeg sovet mye i dag. Og så var vi hos mamma og spiste middag. Men jeg lå egentlig bare mest på sofaen der også, så jeg bare sånn, kan vi være snitt, ta hjem. Jeg vil legge meg. Men det var altså startkurs i dag. Jeg skal også på sykehus en tur på onsdag, for dette, da er det sånn informasjonsdag om operasjonen og sånne ting. Så jeg oppdaterer det selvfølgelig på det også. Guro sitter og tømmer telefonen sin, for hun har tenkt å dra og sove hos deg i natt. Jeg stikker av. Ja, stikker av som alltid. Ja. Så jeg gjør alt for at denne halsvonden ikke skal bli syk. Nei, altså, ikke smitt meg da. Nei. Nå har jeg klart meg så fint. Ja. Åh, folkens, jeg har fanget så mange Pokémon i dag. I dag så har jeg, nå har jeg 36 Pokémon. Holy, holy! Det, og så har jeg tydeligvis klart bra å fange, ja, i forhold til de 6 jeg hadde før. Åja, oh, har du fanget 30 i dag? Ja, fordi på båten fra Horten til Moss, og fra Moss til Horten, så dukker det opp hele tiden. Grim, du må komme så vi kan ta Hortenbåten. Det er masse sånn vann-Pokémon. Det, og så i Arendal, så fikk jeg tydeligvis en som er kjempesjelden, som heter et eller annet. Det er en sånn, ser ut som en ulv, en gul ulv, rev. Joltux, eller Joltex, eller noe sånt. Anyway, Grim og Thea, kom det til masse, vi kan gå på Pokémon-jakt. Ja. Thea, skal vi... Nei, du er jo... Jeg er den eneste som ikke fanger Pokémon. Da får jeg ta med Lilja til mamma, eller noe, da. Ja. Selv om det er en jævlig lang vei å gå. Det er også 1000 abonnenter, folkens! Yay! Woop, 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 woop! Det vil si at neste uke, vi rekker det ikke denne uka her, men neste uke, unnskyld, så legger jeg og Guro ut apartment tour, eller hva man skal kalle det, vi kaller apartment tour.
Så den kommer da neste uke. Det er 1000 abonnenters videoen vår. Og vi gleder oss. Og det her er utrolig spennende. Vi skal også prøve å rekke å ha en direkte sending på søndagen. Ja, direkte sending på søndagen, folkens. Sånn at vi kan feire litt der også. Tusen takk for alle gratulasjonene vi har fått og sånn, for det er veldig hyggelig. Og tusen takk for at dere sier fra til oss, ja. For det er dere som gjorde oss oppmerksom på det i dag. Yes. Eller gjorde Pia oppmerksom på det. For Pia ringte meg på båten, og så sto jeg i, akkurat i kaféen hvor jeg skulle betale noe, og så tenkte jeg, jeg kan jo ikke begynne å hoppe og danse og sånn, så jeg bare, åh, så bra! Er det derfor du var så rar? Ja. Ja, ja. Yes, men da sier vi tusen takk for i dag og natta. Sov godt, og så ses vi i morgen med fortsatt 1000 abonnenter. Ja, vi får håpe det da. Ja. Mwah.